Åh, jævlig! Skal ikke jeg med til en helt ny video her på min kanal? Og i dag, folkens, tenkte jeg å ta en challenge som jeg ikke har tatt på veldig, veldig, veldig lenge. Dette var en av mine første challenger, så da snakker jeg selvfølgelig om The No Armor Challenge, som er en, altså, vi kan kalle det en klassiker. Det er en klassik. Så før jeg hopper inn i videoen, så ønsker jeg bare at dere skal kommentere på hva dere har lyst til å se til neste challenge. Det gir dere kanskje en liten mening om hva som kommer tilbake på kanalen. Ellers så har jeg helst ikke lyst på noen spørsmål angående hvor jeg har vært og hva som skjer med kanalen, siden helt ærlig så vet jeg ikke hva som skjer. That's it. Og folkens, jeg ser på Spillexpo lørdagen, altså 11. november. Hvis du kommer her, gjerne kom og hilse meg, ta med en kjærlighet, så får du en brofist denne gangen. Så snakkes vi videre, folkens. Peace out. Det var kanskje det jeg skulle gjøre på slutten av outroen min, det. På slutten av videoen. Det er lenge siden jeg har gjort det, fy. Oh, yo lads, hva skjer? I feel your lips when I turn down the bedroom lights. I wanna show you something you ain't never seen. Give me one night, baby girl, trust me, that is all I need. Yo, I'm still at your heart tonight. Take my hand and stand by my side. This story's written for you and I. Up in the stars, above the sky. Oh, yo lads, hva skjer med folk? En helt ny episode av... Oi, sånn, det er jo neste feil, men... Kommer det en helt ny episode av Bed Wars Challenger. Jeg gjør nå da en veldig klassik og gammel challenge på kanalen min. Som dere har sett før, den, jeg måtte nesten gjøre det i dag, siden jeg tenkte at hvorfor ikke lage en video. Det er snart nå år og dag siden jeg har laget en video, og som jeg starter en video nå, jeg har helt sikkert lyst til å svare på hvor jeg har vært, eller hva som skjer på kanalen min fremover, siden jeg vet ikke. Men noe jeg vet er at jeg skal på Spillexpo lørdagen 11. november, så hvis du vil, kom og se etter meg, så er jeg der. Så jeg kommer til å oppdatere på Snapchat, så følg meg på Snapchat og Instagram, så vil du finne ut litt mer informasjon om hvordan den dagen kommer til å gå for meg, og hvor det har å finne meg. Så det er egentlig det, folkens. Det var den infoen der. Jeg har også et par ting jeg har lyst til å si. Jeg har lyst til å si unnskyld til Papyrus for alt det bullshitet som har skjedd mellom oss. Det er ganske barnslig fra deres side og fra min side, så jeg bare sier det nå. Jeg skal være den kule og si unnskyld. Så det er det jeg har gjort. Ellers så har jeg bare lyst til å spørre dere på kanalen min, hvordan går det? Det er lenge siden jeg har snakket med dere. Det er utrolig lenge siden jeg har snakket med dere. Og nå gjør jeg en liten dum ting her. Jeg gjør en Papyrus-bug. Men, sånn her går det på Papyrus, når dere ikke fikser buggene deres, så vil dette her gå utover dere. Så nå har jeg gjort sånn her, nå går det ikke an å ta den her. Dette er bare advarer til de Papyrus-modene som ser på meg nå. Dette er en bug som går den bruker, så vær sånn at dere fikser den der. Press ikke bare meg for det, siden jeg bare viser det nå. Hvis ikke den har blitt rapportert inn allerede, det vet jeg ikke noe om. Men jeg har sett den tatt til bruk, så jeg bare viser det nå at det er en bug som går an å gjøre. Uansett, hvordan går det, folkens? Det er fryktelig, fryktelig lenge siden jeg har... hatt en kommentarvideo, en ordentlig kommentarvideo. Jeg har hatt en Xbox-video i siste videoen min. Den er litt over to uker gammel nå, og jeg tenkte, hvorfor ikke oppdater med dette her? Så, dette er planen min fremover. Jeg har lyst til å starte tilbake med YouTube, men det er vanskelig å starte med YouTube for meg igjen. Det er utrolig vanskelig å starte med YouTube, når MC-kommunen har dødd såpass som det har gjort nå. Og jeg vil så forklare dere nå. Jeg så han CapNoPlays lage en forklaringsvideo på hva som skjedde med gameplay, så jeg tenkte bare rette litt på den, og si noe som egentlig litt sånn, hva som har skjedd da. Og som dere vet, så var serveren til Papyrus før en av Norges største. Det var cirka 700 spillere på her daglig. Det har stått huset, men jeg vil ikke ta det nå. Jeg vil ikke diskutere på noen av to. Jeg mener for det er botting, det de gjorde før. Jeg har ikke fått noen svar på det, men det er en annen sak som vi kan ta en annen gang. Meg og stabben for oss selv. Uansett. Det er nå dødd ut community her. Hovedsaken til hvorfor PLB med Minecraft har dødd ut det jeg tror, er fordi gameplay slutta. Jeg vet ikke hvor folk er lenger. Papyrus har mistet ca. 500 spillere som de finnes ikke på rommet, de finnes ikke på Goldcraft, de finnes ikke på Skylands, de finnes ingen steder. Og da begynner man å stille spørsmål, hva er det som skjer? Det har gjort, og det har gjort sånn at jeg har mistet hele opplevelsen av Minecraft sin. For meg, helt ærlig, så har min opplevelse av Minecraft, det har vært Papyrus. Det er det som har gjort at Minecraft har vært gøy for meg de siste to årene, og det er det som har skapt kanalen min, det er Papyrus. De har skapt min kanal. Det hadde ikke vært noe uten den serveren der. Så da spør jeg deg nå, hva vil jeg skal fortsette med? Nå som Papyrus, jeg vet ikke hva som skjer med den, men i den stadiet Papyrus er nå, altså den fasen de er i nå,
så kan ikke jeg fortsette med Minecraft for å opprettholde den kvaliteten og det dere fortjener. Det blir ikke like bra kommentarer, det blir ikke nok videoer, siden det her er en Bedwars-kanal, jeg skal ikke starte med Esket plutselig, siden det er, hvis ikke mindre dere vil det, men hovedsaken så er det sånn det ligger an nå. Og da lurer jeg på, hva har dere lyst til å se? Jeg vurderer faktisk å begynne å vlogge til jul etter jeg har fått meg et kamera, tenker jeg. Så kommer det kanskje til å skje. Og så er det litt sånn, jeg begynner å bli litt gammel nå, jeg holder på med å ta lappen og mye mer, og så videre og så videre. Så det er litt sånn forskjellige ting som skjer da. Og det er ikke bare meg det her skjer med. Hvis jeg ikke har fått med nå, så er det deilig å slutte med YouTube. Jeg vil ikke si noe mer på det. Jeg vil ikke svare på en spørsmål om hvorfor han sluttet, så han ikke kom så godt fram. Det er hans sak, og han kommer til å fortelle dere selv når han føler for det. Akkurat sånn som Valen kommer til å gjøre, og Offcam Place kommer til å fortelle hva som har skjedd når de føler for det. Det er bare å vente. Det er ikke vits å la noen andre YouTuber snakke dem sak. Men en ting som vi kan snakke er om, hvor har dere blitt av? Siden jeg logger på Pupilas, jeg ser 50 stykker på, kanskje 70 stykker på. Jeg lurer på, hvor er dere? Siden jeg vet at det er dere som ser på meg, som spiller på Pupilas. Så da må jeg nesten spørre, hva har gått galt? Hva skjedde liksom siden, oi, koster jo 7 gull den der, og så kjøpte jeg den, ja. Åja. Ja, men, ja, hva er det som har skjedd, folkens? Siden, jeg vet ikke, er det Minecraft som døde ut? Er det Gunnar Kain Place, som noe jeg tror? Eller har det bare stikk til andre servere, gjerne oppdater meg litt, siden jeg har så lite, jeg vet så lite hva som skjedde siste, jeg har vært så mye borte, og jeg bare holdt meg i mitt community, altså Golfgang, PewPewGang, Believe, Call of Whatever, jeg har holdt meg i det community der i det siste, det er der jeg har vært, så jeg gjerne oppdater meg, folkens, jeg har lyst på oppdateringer, jeg har lyst til å vite litt hva som skjer rundt, da, siden jeg føler at dere er en del av meg, og jeg er en del av dere, på en måte, så jeg bare tenker at jeg forklarer litt, og dere sier litt, liksom, så blir det sånn, god samtale ut av det. It was at this moment that he knew. He fucked up. Så kanskje, oi, sånn, hacks, ja. Ja. Noob! Altså, jeg forstår hvorfor ikke mange spiller når det er sånn som det der, men det går greit uansett. Jeg tenkte vi gjør sånn her, ja. Det var ikke den beste ideen min, men det funket. Så bygger vi til den fyren her borte. Så, det er jo da challengen her nå. Jeg prøver å bringe tilbake den challengen her, altså Beaver Challenge, den serien her. Ikke original serien av meg, men den original Bedwars-serien i norsk community av meg, kan jeg si. Fordi jeg prøver å protestere med at jeg savner det gamle. Jeg savner sånn Bedwars var før, sånn Pupilas var før. Og for å vise det nå fremover, så skal jeg ikke lage beef og sånt. Jeg tenkte også prøve å gjøre på en annen måte. Gjøre gamle ting som gjorde Pupilas gøy før. Det var faktisk moro å spille her før. Når man kunne kose seg med Bedwars, gjøre et par sånne challenge-videoer, og det var koselig community. Grei hub, ikke at huben er noe stygg nå, men vi savner det gamle, er det jeg prøver å komme frem til. Og ja, det er forandring som skjer, alle forandrer seg, men når forandringen fører til at det skaper hate, så bør man kanskje revurdere det man gjør, så man skal ha såpass respekt for oss at ja, vi tror dette er det beste for vår server nå, og da får de lov til å gjøre det, det er helt opp til dem, ikke sant? Men jeg er da ærlig på meg, og sier at nei, det her liker jeg ikke. Jeg har lyst til å ha det tilbake som det er, og hvorfor ikke starte med Bedwars Challenge, siden det er det som startet min kanal stor. Det var kanskje den serien her som, ja, hvis du bare tenker av mange av de YouTuber som har startet med den serien her etter det jeg gjorde, så er det ganske mange, og det sier jo litt. Og det gjorde jo det Bedwars mer populært, ikke sant? Siden det har jo alltid vært Kamp Play som har vært liksom forbilde Bedwars-forbilde i Norge, men jeg bare tenker at, har jeg vært det? Har jeg vært et Bedwars-forbilde? Sånn, jeg var før, ikke nå. De fleste av dere har opptatt meg som en drittsekk, eller, ja, noe sånt. Fordi dere har vært i BU-community, og masse stygge ting sies, men nei, jeg er egentlig ikke en drittsekk. Jeg er egentlig en helt vanlig person som går gjennom det vanlige, sånn som alle dere gjør, og man kan bli sint noen ganger og sånt, og man kan komme i beef, men det er sånn det er, og når folk prøver også å være frekke mot deg. Og mitt dilemma da er at jeg valgte da å være såpass ærlig med dere på YouTube og fortalte litt om livet mitt, og i gjengjeld så har flere av dere brukt det mot meg. Jeg kommer til å nevne navnet nå, siden jeg føler at det er på tide å si sannheten, være konkret, og være åpen og ærlig for ting som har skjedd. Nå vet jeg ikke om han der dusten der prøver på da, tullingen, unnskyld, jeg tror ikke, men
Oi, sånn. Ja, du kan roe ned litt med Hexa da. Og da bare sånn som for eksempel Verdant Folk, Captain No Place har gjort en gang, og jeg har sett andre folk gjort det. Driver å kommentere på mitt liv, mitt og Cecilies kjærlighetsliv, eller bare generelt være frekk om meg og min, ha min vært familiesituasjon som jeg alle har sett i videoen. Og de fleste av dere vet vel om det nå, og det er mange som da går rundt og spre rykter, snakke dritt om det, liksom skriver ting som hvorfor gå og bli slått, Daniel, gå og dø, eller kommer altså faren din nå til å slå deg snart, ikke sant, og sånne ting som det, ikke sant, for så da mobber meg da. Det er folk som gjør det, også en av grunnen til Markus slutter, så han er lei av det, og det er da voksne mennesker som gjør sånne ting da, og det er det som er, det er ikke helt greit. Da er det sånn kommentarer med sånn selvmordskommentarer og sånt, og det er veldig upassende. Jeg synes det er utrolig upassende, men det er sånne ting som skjer. Og det er liksom, hva skal jeg gjøre annerledes for at jeg skal stoppe med det? Og sånn, jeg prøver bare å løpe vekk nå. Jeg tror jeg går til midten etter jeg har tatt noen blokker. Og det er liksom, det er det det kan bli til. Det har blitt til et sted hvor folk skal baksnakke hverandre, hvor folk skal snakke dritt om hverandre. Hvor annet handler om å være best i PP eller Bed Wars, sånn at det er... Hallo, vi spiller sånn blokkspill. Det er ikke så viktig å være med i en god klan, eller det er ikke så viktig å være på første plass. Det som er viktig, er at vi skal ta vare på det fellesskapet vi hadde før, noe vi ikke klarer. Noe jeg ønsker vi skal klare. Vi skal ta vare på hverandre, siden, ja, vi spiller et spill, ikke sant? Men det er fortsatt mennesker som sitter bak de Minecraft-brukerne. Jeg er ikke en datamaskin, ikke sant? Jeg har følelser av, og det har dere andre. Og jeg vet at jeg ikke respekterer mange andre sine følelser, men det er sånn det er. Men når det går til den graden da, hvor du får sånne kommentarer som du ser her nå, så er det ikke akkurat greit og hyggelig da. Og ja, nå sa jeg egentlig at jeg skulle si hvorfor jeg er borte, men det er egentlig grunnen til at jeg er borte fra YouTube, siden... Jeg er litt sliten og lei av slike kommentarer, ikke bare på mine vegne, men på alle sine vegne, siden det er ikke hyggelig å få høre det der hver dag, flere ganger om dagen. Det er ikke hyggelig i det hele tatt. Og det skjer hele tiden, og selvfølgelig blir jeg lei meg. Det er jo å snakke om folk som liksom, det er å snakke om voksne. Folk som skriver sånne ting, og da kjenner man at det er noe galt. Så jeg prøver bare å konse litt nå her. Så det er liksom, det er jo egentlig hovedsaken på hvorfor jeg har vært borte da. Faen, det er så trist. Så trist. Det er døde jeg. Hvem vant da? Ja, det er døde jeg, folkens. Så jeg bare sier GG. Uansett. Det er hvorfor jeg har vært borte, men det var ikke hovedpoengene vi nå her. Jeg ønsker egentlig bare å si... Selv spørre dere da, om hva som har skjedd, folkens. Hva har dere gjort? Jeg kan vel ikke si at challengen er klart den, men jeg prøvde mitt beste. Det var det gøyeste. Så håper jeg alle sammen der ute kan kommentere hva som skjer, hvordan det går, og så videre og så videre. Jeg kommer til å lese en kommentar, jeg kommer til å svare på hver eneste kommentar, nesten, så godt jeg kan. Så gjerne kommentere hva som skjer, hvordan det går, så snakkes vi i neste video, folkens. Jeg skal bare pushe ut to videre i uka, så peace out. Og vær så snill, folkens, ta vare på hverandre. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.